så hadde jeg tenkt til å fortelle litt om sangene i 2014 siden det er musikkuke. Men først må jeg bare informere om at det er Ask DVTV neste uke, så kommenter under noen spørsmål dere vil at jeg skal svare på, så gjør jeg det neste uke. Så jeg skal snakke om topp fem sanger som jeg har elsket i 2015. Som jeg elsket i 2014. Så jeg var så smart at jeg lagde en liste som heter 2014. Den første sangen som har vært min store favoritt i sommer er Younger Q-mixen. Så det er da den her. Så har jeg også elsket You Said You Grew Old With Me av Michael Scott. I'd like to say I'm okay, but I'm not. You've got your peace now, but what about me? Nummer 3. Og det er Summer av Calvin Harris. Nummer 4. Det er i hvert fall Mind Your Manners av City Bang. Mm-hmm. Nummer 5, den siste sangen. For dere som følger meg på Instagram, så vet dere at dette her er yndlingssangen min. Men til dere som ikke visste, så er det Thinking Out Loud av Ed Sheeran. Så det var min video. Den ble ikke så sykt bra, men jeg hadde virkelig ingen ideer for denne uka. Bye!